Coffee in love. Coffee, coffee in love. You take your shot. Tilbake og hente det siste utstyret og skifte og kanskje sove bitte grann. Ja, litt bitte grann trøtte. Sove litt lite. Og så skal vi spise og så skal vi ha gig. Jeg gleder meg. Var det gøy? You take your shotgun. Sånn at dere er klare? Nå er dere klare. Å rocke Finland. Ready for show, ready to go. Første gang i Finland, det her blir ganske sprøtt og veldig gøy. Og det gøyeste av alt er at vår beste kompis står bak kamera. I publikum. I Finland. Hvor? Jeg ser han ikke. Det er når de kommer. Det er 20 minutter til de går på. La oss se hva de holder på med akkurat nå. Ja. Ja vel. Hva skjer? Skal jeg gig. Er du gira? Ja, veldig gira. Litt nervøs. Har du varmål? Ja. Hva er det? Ja, vi har sånn sånn pustøvelser og sånn for å finne roen. Ja, så jeg gleder meg. Hvor lenge skal dere spille da? 45 minutter. Mye låter. Det er gøy. Jeg gleder meg. Supergira! Take you.